I Norge handler kollektivtransport ikke bare om å komme seg fra A til B, det handler også om uskrevne regler. Hvorfor er det så stille på buss og tog? Hvorfor unngår folk å sette seg ved siden av andre? Og hvordan kommuniserer nordmenn uten egentlig å snakke? I denne videoen får du høre ekte, hverdagslige erfaringer om hvordan folk oppfører seg på offentlig transport i Norge, fra stillhet og personlig rom til køkultur og små sosiale signaler. Følg godt med, for disse små detaljene kan gjøre en stor forskjell i hvordan du opplever hverdagen i Norge. La oss sette i gang. Når du bruker offentlig transport, hvor viktig er det egentlig å forstå skiltene og ordene man ser? Det er faktisk veldig viktig, spesielt hvis du ikke kjenner systemet så godt. Mange av de ordene går igjen overalt, som holdeplass, utgang og inngang, og når du først forstår dem, blir alt mye enklere. Du slipper å gjette eller føle deg usikker hele tiden. For eksempel, hvis du ser ikke i trafikk, så vet du med en gang at bussen ikke går, og forsinket eller innstilt forklarer hvorfor ting ikke skjer som planlagt. Jeg tror det som stresser folk mest er usikkerhet, og de små ordene fjerner mye av den følelsen. Etter hvert blir det helt automatisk å forstå dem uten å tenke over det. Hvordan reagerer du hvis noen plutselig begynner å snakke med deg på bussen? Det kommer litt an på situasjonen, men jeg blir kanskje litt overrasket først. Det er ikke så vanlig, så man tenker litt. Kjenner jeg denne personen? Men hvis noen spør om noe praktisk, som veien eller hvilken stopp som kommer, så svarer jeg selvfølgelig. Jeg holder det bare ganske kort. Hvis det blir mer småprat, så kan det føles litt uvant, men jeg prøver å være høflig likevel. Når jeg tar buss i Norge, føler jeg at folk nesten planlegger avstigningen sin veldig nøye. Hvordan gjør du det når du skal gå av? Ja, det er faktisk litt sånn. Man begynner gjerne ganske tidlig med å vise at man skal av. Først trykker jeg på stoppknappen i god tid, så det er tydelig at jeg skal av på neste stopp. Etter det gjør jeg meg klar. Kanskje tar på jakka, justerer sekken eller flytter meg litt nærmere døra. Ofte reiser jeg meg også litt før bussen stopper, så det ikke blir stress i siste sekund. Alt dette skjer uten at man sier noe, men de rundt deg forstår signalene. Det er liksom en stille måte å si «jeg skal av nå». Og så hjelper det jo å kjenne igjen ord som neste stopp og endestasjon. Da vet du bedre når du må begynne å gjøre deg klar. Det blir en slags rutine etter hvert. Hvis du er usikker på om du har tatt riktig buss, hva pleier du å si? Da holder jeg det veldig enkelt. Jeg spør bare, går denne til sentrum? Eller til stedet jeg skal? For eksempel, går denne til flyplassen? Det er korte og direkte spørsmål, og det er akkurat sånn vi liker det her. Man trenger ikke forklare hvor man kommer fra, eller hvor lenge man har lett, bare spør rett fram. Som regel får du også et kort og tydelig svar tilbake. Det gjør hele situasjonen mye mindre stressende, spesielt hvis du har dårlig tid eller ikke kjenner området så godt. Jeg har hørt at det er veldig stille på offentlig transport i Norge,
og at man helst ikke snakker med fremmede. Hvordan opplever du det selv? Ja, det stemmer ganske godt. Det er liksom en uskreven regel at man ikke starter samtaler med folk man ikke kjenner. Når jeg sitter på bussen eller toget, så vil jeg egentlig bare ha litt ro, høre på musikk, se ut av vinduet eller bare koble av, og jeg tror de fleste føler det på samme måte. Stillheten er ikke klein for oss, den er faktisk ganske behagelig. Hvis jeg for eksempel dulter borti noen, så sier jeg bare et lite «oi», eller kanskje «unnskyld», og så er det ferdig. Man holder det veldig kort og enkelt, uten å gjøre noe stort ut av det. Det er liksom nok til å være høflig, men samtidig respektere den stillheten som alle egentlig ønsker å ha. Jeg har jo hørt at køkulturen i Norge er veldig stille og litt spesiell. Hvordan opplever du det selv? Ja, den er ganske spesiell, egentlig. Folk står veldig rolig og pent i kø, uten å snakke med hverandre. Det er ingen som presser eller prøver å komme foran, og alle virker som de bare vet hvor de skal stå. Det er veldig strukturert, men samtidig helt stille. Det som er litt interessant, er at hvis noen faktisk sniker i køen, så sier folk som regel ingenting. Man legger merke til det, kanskje blir litt irritert inni seg, men man unngår konfrontasjon. Det er ganske typisk. Og egentlig så gjelder det samme for hele kollektivsystemet her. Det handler ikke om å snakke perfekt norsk, men om å forstå hvordan ting fungerer, de små reglene, hvordan man oppfører seg, og at stillhet er helt normalt. Når du først skjønner det, blir alt mye lettere. Jeg har lagt merke til at selv om det er ledige seter på bussen, så nøler folk med å sette seg ved siden av noen. Hvorfor er det sånn? Hehe, ja. Det er veldig typisk. Selv om det er mange ledige seter, så føles det ikke alltid naturlig å bare sette seg rett ved siden av en fremmed. Mange av oss vil heller stå litt lenger, eller bruke litt tid på å skanne bussen først og finne et sete som gir mest mulig avstand til andre. Hvis man først må sette seg ved siden av noen, så gjør man det ganske raskt og diskret. Man unngår som regel øyekontakt, og det blir ikke noe prat. Kanskje bare et lite nikk eller et svakt smil, og så er det nok. Poenget er egentlig å ikke forstyrre den andre personen, og bare sitte der i fred til at man skal av. Hva er det første du legger merke til når du går inn på en buss eller trikk? Jeg tror jeg automatisk begynner å se etter hvor det er best å stå eller sitte. Altså, jeg skanner litt, hvor det er minst folk, hvor det er mest plass, og hvem som sitter hvor. Det går veldig fort, men det er nesten en vane. Jeg vil helst finne et sted hvor jeg ikke er for tett på andre, hvis det er mulig. Føler du at man må oppføre seg på en bestemt måte på offentlig transport i Norge? Ja, litt. Det er ikke noe noen sier høyt, men det er klare forventninger. Man skal være rolig, ikke snakke for høyt, og respektere andres plass. Hvis du følger de tingene, så går alt helt fint. Hvis ikke, så merker folk det med en gang, selv om de kanskje ikke sier noe direkte. Hva er det som kan gjøre deg irritert på bussen eller toget? Det er som regel folk som lager mye lyd. Hvis noen snakker veldig høyt i telefonen, eller spiller musikk uten hodetelefoner, så blir det fort irriterende. Også hvis noen ikke følger systemet.
som å blokkere døra eller ikke slippe folk av først. Små ting egentlig, men man legger veldig merke til det siden alt annet er så stille. Hvordan vet du hvor du skal gå av hvis du er på et nytt sted? Jeg følger med på skjermen eller lytter etter annonseringene som neste stopp. Samtidig ser jeg litt på hva andre gjør. Hvis flere begynner å gjøre seg klare, så sjekker jeg med om det er mitt stopp også. Det er litt sånn man lærer, ved å observere andre, ikke nødvendigvis ved å spørre hele tiden. Har noen gang opplevd en litt klein situasjon på offentlig transport? Ja, absolutt. For eksempel hvis man setter seg ved siden av noen, og så blir det plutselig ledige seter rundt. Da vet man ikke helt om man skal flytte seg eller bli sittende. Eller hvis man får øyekontakt med noen litt for lenge. Det blir fort litt rart. Men det er sånne små ting som alle opplever, og man bare later som ingenting og går videre.